Velkommen til en ny podcast, Simen Rusnes podcast. Og I dag har vi et veldig bra show for dere. Jeg har med spesiell gjest, Sondre Eng. Hei, takk takk. Hvordan går det? Jo, veldig bra, veldig bra. Det har vært litt rocky road I det siste, men ellers er vi strålende. Ja, I de, god sommer. Ja, I de siste par dagene det noe som har skjedd, hvis jeg forstår det riktig. Det det du snakker om? Ja, det var litt kjip torsdag her, men Mac'en min ble stjålet. Ellers så det vært veldig greit. Men det sånn kjipt, sånn skjer, I guess. Hvilken dag var det du sa det skjedde? Skjedde nå på torsdag, faktisk. På torsdag, og nå I dag det søndag. Stemmer. Og det en forferdelig hendelse. Kan ikke du, ikke for å rive opp I gamle synder, men jeg føler det jo en veldig interessant ting da. Kan du gi en liten recap? Det altså, det var rett og slett jeg på jobb, jobber på Tøyen. Har åpen dør inn I et sånt studio vi har der, for å liksom la det være litt sånn åpen stemning at folk kan komme inn, folk nysgjerrig, vi driver med litt sånn nybrottsarbeid. Og så holdt jeg på litt inne I lokalet med ryggen til I cirka 10 minutter, og så det da noen som har vært innom og bare nappet med seg Mac'en. Så det ganske, og det jo dritenkelt, og det litt naivt egentlig, men ja. Hva av deg? Det beste av folk? Ja, det litt naivt av meg å kunne tenke at liksom, det går fint og ikke være under konstant oppsyn på sånne ting, da, sånn som en Mac. Den jo fristende, liksom. Den ligger der. Synlig, lett tilgjengelig fra, du kan jo se den fra gateplan. Det jo bare å løpe inn og ta den. Men var det sånn at de folka som eventuelt, de mistenkte da, kan vi si, var det sånn at de var allerede inne I butikken og, eller inne I studiorommet før du... Så la meg bare ta en rask recap her nå. Du var på jobb, dere har åpent liksom... Front office på en måte, sånn at du kan komme inn og snakke litt og så videre. Ja. Mac'en din ligger et sted der inne. Ja, rett ved døra egentlig, så det litt dumt. Altså første delen kontordelen. Okay. Der det åpent, døra, så det typ 5 meter fra døra. Litt som en, se for deg, en slags frontdesk-aktig. Ja. Og så har vi et ganske langt lokale. Ja. Så jeg stod da innerst lengst vekk fra inngangsdøra med ryggen til døra og da også ryggen til Mac'en. Ja. Og sånn sett så det da bare for folk som går forbi, ser da at jeg langt inne der, ser også at jeg står med ryggen til, ser at Mac'en ligger på bordet rett ved døra, døra åpen, tre skritt inn, ta Mac'en, tre skritt ut, kommer seg gårde. Wow. Free money. Free money. Og så snudde du deg, og så du at Mac'en var borte. Og det var ikke, fordi du fortalte meg om det så vidt, og da forstod jeg det sånn at du hadde allerede snakket med dem, at de hadde vært allerede inne I Mac'en. Jeg vet jo ikke hvem det egentlig men jeg har jo en viss formodning om at det kanskje var et par stykker som hadde vært innom kjappa rett før. Ja. Fordi, ja, de var inne og kjappa. Hadde også prøvd å få kontakt med meg og innsett, fordi jeg innerst I lokalet der en liten lab. Ja. Som den lukket. Ja. Og skjønte at jeg ikke får med meg når jeg inne der. Ja. Og sånn sett da snakket litt med meg, Sticky, og så hadde jeg da gått tilbake på lab, og det så jo de sikkert ganske lett med en gang. Kunne da bare ta en liten helomvending inn, ta den med seg ut og gå. Det det jeg antar, men jeg vet jo ingenting. Det kan hende at de også så det, og så møtte de noen mer shady folk på gata. Ja. Og så sa de bare sånn, wow, den shoppen der, de har god stemning og ja, det ligger bare Mac og flyter over oss liksom. Og de bare bor da. Ikke sant? Og det var jo også senere, altså naboen rett ovenfor, en restaurant som driver der. Mm. Det senere på kvelden så var det noen som hadde stjålet en iPad fra dem også, for så vidt. Oi, samme dag? Samme dag fikk jeg høre på fredagen når jeg snakket med de. Så det var litt tyveri, vært litt tyverier I området, så det litt kjipt. Huh. Kjedelig da. Det kjedelig, men ellers så må man jo bare få ikke egentlig gjort så jævla mye med det. Nei. Så jeg har selvfølgelig, når det Mac så sånn, fikk masse henvendelser. Har du husket å
sjekke finn min Mac og sånn. Jeg var sånn, ah, shit, ja, det en greie. Jeg har ikke egentlig hatt noen særlig Apple-produkter tidligere. Ja. Så jeg, dette var egentlig min første, da jeg fikk den gjennom jobben. Og det også sånn sett en grei ting da. Ja, det bra. Ikke min Mac personlig, det jobben sin Mac. Ja. Men det ja, vi tre stykker. På, ja. I det firmaet og det blir på en måte en personlig gjenstand og vi har ikke så mye penger og rytme at vi kan bare kjøpe en ny Mac hit og, Nei, dere hadde ikke forsikring eller? Vi har innbo, så det, men nå det ferie, de andre på ferie, jeg må ta det opp med daglig leder og sånn og anmelde det, og så må vi ta det til forsikringsselskapet så det helt fersk ja. Case Det fremdeles pågående Ja, fremdeles en pågående case Kult, spennende. Jeg glemmer å følge med på den. Ja. Ok, men... ja, fordi du sa du har, det et laboratorium inne der, fordi dere driver og... Jeg kjenner jo til ja. Selskapet, men... Jeg kan jo fortelle litt om hva det jeg driver med, da. Det jo ikke det vanligste å gjøre. Nei, det, jeg har ikke hørt om noen andre som gjør det. Så. Nei. Det, altså, det jo, kort forklart, så det å bruke sopp, til å omsette avfall til nye produkter. Så vi litt mer detaljert da at vi bruker en nedbrytersopp til å spise og binde sammen trespon, treflis og generelt treavfall med det første. Mm. I teorien så kan man benytte seg av det meste av organisk rent avfall. Okay. Men så gjør vi dette til å binde sammen til akustiske paneler, det vi fokuserer på med det første. Men man kan egentlig bruke dette til alt fra sekundær innpakning til å erstatte typ isopor, helt til interiørartikler og møbler og hovedsakelig inne. Man kan bare lage all slags materiale av det da, egentlig, men, eller kanskje ikke all slags materiale, men du kan forme mange ting av det materialet. Absolutt. Men dere har nå i første omgang begynt med... akustikkpaneler og Stemmer. Sånne ting. Ja, så det der vi har sett at fordi soppmaterialet har veldig gode egenskaper som egner seg særlig godt til akustikkabsorbenter eller lydabsorbenter, ja. Som et påkrevd en påkrevd ting å ha for når man setter veldig ofte når man setter opp kontorlandskaper og sånn. Så arkitekter og interiørarkitekter spesielt jobber jo mye med det her, og det de vi henvender oss mest til som type kunder da, for oss, som igjen sender dette til entreprenører og alt sånt, men nå blir det sånn business. ja, nei, jeg skjønner hva du mener. Ja. Eller jeg skjønner hva du snakker om. Det kan jo være interessant med business pitch og så videre og så videre. Det jo ikke nødvendigvis... ikke interessant det, men spennende. Fordi vi kjenner, men uansett, vi kjenner hverandre litt basert på det her, fordi det her er basert på biologi. Stemmer. Og vi har studert biologi i hvert fall samtidig. Ja. Noen fag sammen kanskje, ikke alle. Ja, hadde vi egentlig noen fag sammen? vi kanskje ett. Vi hadde sikkert noen introfag, kan jeg se for meg. Ja, sånn bio 1000 kanskje. Ja, sånn her MBV 10-10 og de der. Jeg mener å huske at jeg kanskje satt i samme forelesningssal som deg i noen av de biologifagene. Mm. Så ja, sikkert. Fordi vi begynte samme år, ja, fordi vi var i samme fadder. Jeg husker faddertiden, men så ble vi jo egentlig ikke ordentlig... Vi ble jo litt kjent, men vi begynte jo ikke ordentlig, ble ikke ordentlig godt kjent før... typ et semester eller to inn i studieløpet. Det var da vi begynte mer å liksom henge og gjøre mer ting aktivt. Ja. Før det så var det jo også veldig mye sånn, veldig mange henger rundt i forskjellige grupper, og det kommer litt folk og forsvinner litt folk. Det er veldig sånn... Det er veldig rart egentlig med studietiden, de folkene som jeg føler at jeg ble kjent med, som sånn, det var på en måte sånn forskjellige perioder hvor jeg hang med forskjellige mennesker i den studietiden. Veldig mye. Jeg har hatt studietider før også, og kanskje spesielt har jeg vært på utveksling. Ja. Og da hadde jeg den samme opplevelsen, bare i løpet av kun et halvår. Ja. Så var det sånn at selv om det var liksom det samme som skjedde over en hel bachelorgrad, da. Men bare i 6 måneder, da, så kan du si at det ble... spolt fortere til at jeg bare har de samme periodene med sånn først hang jeg med de og så ble jeg kjent med de men ja
Så, men det var spennende ting å studere da, i hvert fall. Ja, jeg synes biologi var og fortsatt er dritfett. Så vi har jo også ganske like interesse sånn sett, bare du har da litt mer erfaring på IT-biten. For jeg har jobbet litt sånn bioinformatisk, som jeg også synes er kanskje noe av det mer gøyale å drive med, sånn aktiv biologi. Jeg synes det er superspennende å lære om all biologi. Mm. Og det er jo meget fascinerende. Men sånn direkte å gjøre praktisk arbeid, synes jeg det er mye mer gøy å sitte og jobbe bioinformatisk. Ja. Og ja, hovedsakelig sitte og skripte litt og sånn, og leke litt rundt. Ja. Pløye gjennom litt data og holde på sånn. Mens sånn typ sitte på lab og puppetere i 8 timer er ikke den mer interessante delen av biologi. Jeg føler at det er en ting som er sånn naturlig onde akkurat nå, som jeg vet ikke, det er noen som liker det, å bare sitte på labben og puppetere, eller? Ja. Jo, altså det kan jo også være litt sånn på en måte avslappende, å gjøre noe litt sånn hjernedødt. Puppetere er bare liksom overføre ting fra et rør til et annet, ja. For de som ikke er studert biologi. Det går litt sånn automatisk inn i terminologi, ja, ja, ja. Når man snakker om sånt her. Ja. Men ja, det er jo litt sånn, det er jo en veldig repetitiv handling ofte, for du skal da flytte kanskje 150 prøver fra et rør til et annet, fordi du skal blande det inn, ikke sant? Så da skal hver prøve flyttes først, og så skal du ha opp i kanskje 3 forskjellige ting opp i hver prøve. Ja, ikke sant? For du har kanskje et stort rør, ja, med et hoved, liksom en konsentrasjon av et eller annet da. Ja. Og så vil du ta og fordele det i de mindre små rørene, så da må du gjøre det 100 ganger. Stemmer. Og så skal du ha noe opp igjen, alle disse 100 forskjellige. Mm. Så skal du ha blande med kanskje en tredje ting på 25 av de, og så en annen ting i de 25 siste. Men det finnes jo automatiserte systemer for det da. Det finnes. Det finnes jo roboter, ja, ja, som gjør absolutt. Det. Og det er jo, gjør det jo veldig greit. Men de robotene er litt sånn at de funker bedre hvis det er en veldig stor prosess, og du har veldig sånn ferdig, det tar liksom lang tid å sette det opp. Så hvis du bare vil gjøre liksom eksperimenter, så er det litt sånn, ja, absolutt. Det er litt sånn, du må ta en gyllen middelvei av hva er det som faktisk lønner seg da, å gjøre det manuelt eller automatisk. Ja, vi fikk ikke brukt noen roboter, men det gjelder jo også litt for at sånn når vi skal læres til å gjøre noe, så er det, du skal gjøre det grunnleggende for å få det inn i graden, liksom vite hva du faktisk gjør, og ikke bare sette det inn i en robot og trykke play og så få svar, ikke sant? Ja, ja. Men og det å gjøre dette hjernedød arbeidet kan jo være en god sånn pause da, fra en ellers hektisk arbeidsdag for mange. Og litt variasjon. Du kan jo sitte der og bare høre på podcast, lydbok, men musikk. Men tror du at jeg, i min erfaring, så er det fort at hvis jeg sitter og hører på podcast, så zoner jeg litt ut. Og selv om det er veldig repetitivt arbeid, så er det også veldig viktig at det blir gjort presist. Det er farlig felle å gå i der. Så hvis du sitter og følger med på et eller annet, og så bare hører du på noe interessant eller whatever, da, zoner ut, så er det plutselig at liksom, vent da, hvilken av de røra var jeg puttet den opp i nå? Nei, men det er absolutt en farlig felle å gå i. Jeg har personlig, når jeg har jobbet på lab, så bruker jeg ganske lang tid til å sette opp ved å da legge frem alt som skal gjøres og sette det klart i linjer og sånn at det er veldig åpenbart at den skal rett over i den og da følger alle de andre. Sånn at hvis jeg plutselig faller ut, så kan jeg bare ta et lite skritt tilbake og se hvor var jeg. Fordi jeg er dritgod på å falle ut og sånn. Konsentrasjonsevnen min er liksom begrenset til tider. Ja. Og det har funket veldig bra for meg, men noen ganger når jeg da, jeg må gjøre det her liksom, og bare krysse litt sånn den skal oppi, da kan jeg fort falle ut, og da må man noen ganger sitte og kanskje måle opp hvor mye mengder og sånn som man har, og prøve å skjønne ut fra det. Men det er ikke, ja. Men du liker bedre informatikk, eller liksom, ja, den, du sa du liker, eller kan synes at det er mer gøy da, med sånn scripting og sånne ting som det. Det er jo litt mer, kanskje litt mer variert da. Og så jeg ville følt hvertfall at da gjør jeg noe litt mer. Jeg føler jeg gjør noe som kanskje er da, som du sier, litt mer givende i hvert fall. Og også noe som er mer anvendelig. Mm. Det er også mye større progresjon i utvikling, føler jeg også, for personlig. Jeg lærer ting hele tiden. Mm. Jeg finner nye måter å løse oppgaver på, og gjøre løse oppgavene mer effektivt.
jo også litt sånn motiverende I, på en måte å finne ut hvordan, ok, jeg kan gjøre det sånn her, men det går jo å gjøre det litt bedre. Og jeg ser jo tilbake når jeg har sett på skriptene mine også, hvor stor utvikling man har. De første skriptene du begynner å skrive her bare sånn ekstremt klønete håret til du skjønner at du ikke har peiling. Ja. Og så går man litt videre, og så føler man, å, nå begynner jeg å bli litt god, men allikevel så suger du jo skikkelig hardt, ikke sant? Ja. Så når jeg gikk tilbake nå etter jeg var ferdig med masteren min, skulle jeg gå tilbake og se på en skript I forbindelse med et arbeid som ble gjort I etterkant. Og jeg ser, jeg kjenner igjen liksom, altså her, nå har jeg begynt å liksom, nå tror jeg kan ting, men det jo bare den hårette skript og koden. I det. Men du må ikke være for kritisk til deg selv heller, da, fordi så det viktigste til syvende og sist at det bare funker. Så. Ja, absolutt. Men det jo den der debuggingen som man skal begynne å gjøre. Hvis det jævla hårette, så det mer kløn å debugge nesten enn å skrive nytt. Ja. Noen ganger. Og det men det absolutt, ser bare en positiv utvikling poenget her, at jeg har blitt flinkere og flinkere. Og det også mer motiverende å sitte og jobbe med når man ser resultater. Da. En, ja, det kult. Og det kult med koding og sånn. Jeg var på og et besøk I går til en slags underkulturbevegelse som skjer her I Oslo. Spennende. Og det har med det å gjøre, det du sier å gjøre, fordi det har med koding å gjøre. Mm. Og hvem de kuleste folka innenfor koding? Spesielt I undergrunnen. Altså hacker boys? Det hackere. Ja. Yeah. Ja. Så I går så var jeg et sted som heter Oslo Hackerspace. Som det jeg vet ikke hvordan man skal beskrive det, men det noe som de kaller for et hackerspace da. Som et sted, altså det som med hacking jo at når man snakker om hacking I sånn populær kultur, så snakker man om noe ulovlig. Ja. Mens når sånn teknikere egentlig snakker om hacking, så handler det egentlig bare om at de sitter og liksom, sitter og hakker og bare prøver å få ting til å funke da. Ja. Så jeg vet ikke nødvendigvis akkurat hva som ligger I det ordet, nei. Om de kriminelle, mm. eller om de bare liksom driver med koding og ja. Kultur da. Så det jeg ikke sikker på, men det som at mer definitivt gjør at jeg vet at det en del av underkulturen I Oslo, at det i... Jeg vet ikke helt hvordan det faktisk fungerer, men det i det liksom lokale deres da, i... Hva heter det for noe? Jeg gikk på Hausmania. Hausmania, Sever. Helt riktig. Ja. Så der de da. Så det et veldig fascinerende område egentlig. Jeg vet ikke helt hva som greia der. Men det uansett da. Ja, jeg var der og møtte de folka på Oslo Hackerspace. Veldig kult sted, veldig hyggelig å henge med de. Mm. Bare ta med PC-en og henge der og gjøre litt forskjellige ting. Men vet du hva som greia med Hausmania egentlig? Jeg vet bare at det eller ryktene sier I hvert fall at det et okkupert lokale. Ja, det jo det for så vidt jeg også har hørt da. Akkurat det med Oslo Hackerspace, eller hva, ja. Jeg hadde en tidligere kollega som holdt på der, faktisk. Oh, ja. Så han har jo fortalt litt, men det altså selve Hausmania vel okkupert, men det ikke noe hensikt å prøve å drive med noe utkasting, tror jeg. Fordi... Nei, nå begynner jeg å blande her. Altså, men jeg kan se for meg da, at, for det jo en eller annen som eier den bygården. Ja, det det? Eller, jeg lurer på om det har noe med sånn der foreldringslov å gjøre. Det var noen som sa det en gang at hvis de bare kan okkupere det lenge nok, og ingen claimer det, ja. Så får de det. Eller ja, ok. Sånn. Men, ja, for det vet jeg også sånn, for eksempel I Spania, så jo det, det en legit greie. Og den grace perioden på 2 uker, tror jeg. Så det ganske sånn... Hvis du bare squatter deg I 2 uker? Ja, hvis du okkuperer I 2 uker, så kan du claim det. Det ganske... Jeg ganske sikker på at det sånn nå to uker, kanskje 2 måneder. Det I hvert fall veldig kort tid. Det var jo denne staken om de folka som hadde leilighet I Sør-Spania et sted, og så var det en gjeng med folk som hadde bare brytt seg inn og ja. Bare bodde der da.
Ikke sant? Men de fikk det jo tilbake etter hvert, og den saken foregikk over, jeg tror over et år. Så. Ja. Det er kanskje litt forskjellige steder, litt forskjellige provinsregler og et eller annet, men det er litt mer Texas der nede, har jeg skjønt. Så det er jo kanskje sikkert noe lignende. Si at de kanskje du ikke kan si at de eier det, men du kan ikke be dem om å gå, eller et eller annet sånt. Kanskje. Jeg vet ikke om det var noe sånt jeg husker med at det var sånn som var tilfelle med de som bodde der. Jeg kjenner faktisk, jeg tror jeg er ett ledd unna å kjenne de som hadde den leiligheten i Spania. Ja. Og jeg, det er spesa. Og jeg er også ett eller to ledd unna en annen litt mer ille sak da, som også involverte en nordmann i utlandet. Ja. Og en thai-dame i utlandet. Oi. Som dessverre ikke er med oss lenger. Mm. På grunn av han andre fyren da. Ja, shit. Har du hørt om den saken? Nei, jeg tror ikke jeg har hørt om det her altså. Det var ganske mange år siden nå, tror jeg, men det var en nordmann som hadde flyttet til Thailand, da. Mm. Og så... og så... hadde han bosatt seg der, og møtte en veldig ordentlig dame i Thailand, da, som mange ofte gjør. Og så... ja, det var det som var utgangspunktet. Og så etter hvert, så... var det noen som lurte på hvor hun dame var da? Og så lang historie kort, så hadde han drept hun da. Og så var hun fryseren hans. Shit. Det er ganske fucka. Og det er også... jeg tror jeg er to ledd unna den familien. Det var noen fra Tranby. Tranby, du må fortelle oss som ikke er så godt kjent i området. Og Tranby er i Lier kommune. Og det er på en måte rett etter Asker da. Så hvis, hvis familien din ikke har råd til å bosette seg i Oslo, eller ikke har lyst av en annen grunn, så kan de jo bosette seg i Asker. Mm. Eller, eller noe andre nærliggende. Eller andre, hva er det som andre veien? Lillestrøm. Og hvis du enda ikke, eller har bare lyst på mer plass da, så er neste etter det mer eller mindre, ja, Sandvika da, og så Asker kommune eller hva det er, og så kommer du til Lier, og så det første stedet i Lier er Tranby da. Ja. Så det er ganske langt unna Oslo egentlig. Sånn. På en måte, men det er bare en halvtime å kjøre med bil. Så langt det er liksom... Ja, ok. Så det er sånn fremdeles en del... Det er litt sånn i periferi Oslo suburbs area, typ. Ja, jeg også, det er jo langt unna, men jeg prøvde å tenke at det er mye lengre unna. Men det er jo på en måte likevel en del av Oslo, for det er sentrert rundt Oslo. Mm. Altså, poenget mitt var med, ikke for å kritisere om folk har råd til å bo her eller ikke, og når du har familie, så er det jo nesten ingen som har det. Men bare sånn, poenget mitt var at det er sentrert rundt Oslo da. At det er på en måte sånn veldig mange som pendler til Oslo derfra. Folk som jobber i Oslo og bor der. Ja, nei, men det er jo også... Neste er jo Drammen vel, typ, fra Lier. Ja. Og der er det jo også, det er jo en ny type by, og sånn sett er det jo nærmere tilflytning fra Drammen kanskje også da. Ja. Så det blir jo en slags midtpunkt der. Det skjer jo, altså, det skjer jo ting, jeg vet ikke, i Drammen også, sikkert. Ja. Det har blitt hovedstaden til Viken, tror jeg, eller det var snakk om at det skulle bli det. Ja, ja. Så, sikkert hvis du vil være politiker, så kan du sikkert få deg bra betalt jobb der. Sitte i hovedstyret. Ja, det er motforsomt for mange. Men, ja. Er det ikke, hvis vi har godt betalt politiker, så må du vel bare dra ut til Bærum kommune og sitte på disse møtene som var på nyhetene her forleden. Ja, hva skjedde med de? Tok jo seg noen svimlende priser for ja, altså, kontingent, nei. Møter, og skulle holde møter, så var det sånn, ja, ok, vi kommer på møte, men det koster jo 10.000 kroner i timen å ha min tid i dette møtet. Ja, ja. Og så var de på møter hele tiden, ikke sant? Så det var ganske mye utgifter på møter. Noe som ble tatt opp da. 10.000 kroner i timen. Ja, det er, jeg drar tallet litt ut av her, men det er ganske sånn svimlende priser for politikere
i liksom... Jeg vet at i andre land, sånn som USA, er det jo big business å være politiker. Så ja. Du har Hillary Clinton for sånn 2 millioner eller noe for å holde en tale på 10 minutter. Ja, ikke sant? Nei, men det er... I USA er jo alt mye mer sånn svimlende, og forskjellene er alltid mye større. Så... det er generelt USA-regel, er det ikke det? Jo. Alt er stort i Amerika. Alt er stort i Amerika. Det var det jeg hørte når jeg var liten. Bigger is better. Og det er faktisk sant, når du drar dit så er folk ekstremt overvektige der. Ja. Og det er ikke så rart når den minste brusen du får er på 1,5 liter, er det ikke det? Eller 1 liter eller noe. Jeg tror ikke den minste brusen er det. Jeg tror du kan få faktisk den liten min. Ja. Men standard, vi har, vår standardbrus er jo 0,5 liter eller 33 centiliter. 33 centiliter er jo ganske liten, liksom. Så 0,5 literen er jo den standardbrusen. Men i statene så har du liksom, det er en sånn forvokst 0,5 liter er jo deres standardbrus. Og den er jo på, jeg tror den er sånn nesten 1 liter. De bruker jo ikke... Men de har den 4 liter nå, som er sånn en gallion. Gallion. Gigafan. Ja. Nei, det er ganske mye sånne store greier. Jeg synes det er kult, ja. Det er spennende å dra dit. Det er som å spille... Det er som å spille Super Mario, sånn gammel Super Mario-spill, og så er det en sånn spesiell verden hvor alt er stort. Ja, ikke sant. Det er akkurat sånn jeg drar til USA. Ja. Nei, det har jo jævlig, apropos store ting i USA, det må jeg skyte inn som mykolog, verdens største organisme. Okay. Det er jo en sopp oh, ja. Som finner seg i USA. Oh, ja, for den bor, det er ikke som et, den er større enn de største trærne, fordi den er større i en sopp er sånn, den er sånn jævlig, den vokser under jorda og sånn. Stemmer. Så den er jo i utbredning, så er den, jeg tror det er 13 kilometer i diameter. Et enkelt individ. Oi. Det er ganske huge. Så man snakker jo om disse redwoodsene. Er jo også noe man snakker om som de største. Men de er jo større i biomasse, ikke sant? I volym, for de er jo gigatrær og kjempehøye. Og det viser seg at flere trær er samme individ. Åja, er det det? Så ja, visst nok. Ja, for de har greiner som er sånn... Nei, de røttene går under bakken, og så kommer det et nytt tre opp, og da er det samme individ som er connected. Det er en del løvtrær som kan vokse sånn, for så vidt. Sånn klonalvekst. Så det er fordi, jeg måtte bare skyte inn. Men er grunnen til at de er så store, er grunnen til at de er så store fordi at de drikker så stor brus? Trærne, ja. Ja. Nei, det har nok andre forhold å gjøre. Altså... Men de har kuttet ned alle de største og kuleste trærne i USA nå, har de ikke det? Hvis du ser på sånne gamle bilder fra USA, så har du bilder av sånn, en hel rad med sånn 10 menn står ved siden av hverandre med en lang sag som de har stått og dratt frem og tilbake. Ja. Og så var det bare sånn dritmange sånne trær der, men... Ja, du kan jo tenke deg, hvis du litt sånn tilbake, hva skal vi si, til en litt mer primitiv tankegang, ikke det at vi skal så langt tilbake før vi ser det, men at man ser et gigantisk tre, og det er jo i sånn utforskeres øyne da, så er det bare dritmasse ved. Kjempeegnet til plank. Ja, bare helt fantastisk råvare å ha tilgang til et så stort massivt tre, fordi ja. Nå så er jo, når, for eksempel plank, da blir det jo begrenset i lengden, og så hvis ikke så må du begynne å presse sammen treverk og sånn, og det er jo en ny prosess, og det er jo noe vi, som de ikke hadde like god kontroll på før i tiden da, kanskje. Ja, så det er egentlig ganske shitty tre da, det som vi får nå, mens før så hadde de bare sånn, du kunne ha en kilometer lang planke. det er ganske... Jeg var og så på, jeg var i Italia akkurat nå, og så var jeg inn i noen av de aller største kirkene, der er det sånn at hvis du ser opp i taket, så har de sånne takbjelker som er altså større enn det største treet jeg har sett da. Ja. Og jeg vet ikke om de hadde koblet de sammen, men du kunne jo teknisk sett hatt en sånn redwood og en gigastokk. Ja, som bare... Jeg tror det er litt stress, for det er mye vekt da. Ja. Så det er jo mye biomasse. En stokk er jo jævlig tung.
Kan du tenke deg når du tusendobler den i volym, så blir det jo ganske mye vekt. Så det, og det skal jo bæres og sånn. Det har man jo... Men de har ikke noen sånne kule kirker borti USA? Ja. Ja, eller i USA vet jeg ikke, for det er på en måte såpass ungt da. Du må dra mange av de feteste type kirken og katedralene vi har i Europa er jo fra typ 1200-1300-tall og sånn, og kanskje før det også. Hva brukte de, syke. Hva brukte du de trærne til da? I statene? Ja. Nei, altså, det skulle, bygge helt nytt land og masse hus, altså båter skulle de sikkert ha. Ja, sikkert mye båter. Kjærrer. De bygde jo jævlig mye båter før. Ski og... Ja. Nei, skip mener jeg. Så det... Men de kunne brukt det til ski også, men... Ja. Fordi de hadde jo skip, og det var sikkert sånn at det var nyttig å ha en planke som var dritlang. Ja. For at det ikke skulle lekke inn i båten. Ja, ikke sant? Og sånne bau på en chip må jo være en sammenheng planke, men de vokser jo ikke sånn skrått, så de må jo drive og bøye de. Og, for det er jo en teknikk, en gammel teknikk, å drive og bøye tre riktig. Sånn, ja, og med varme det. Og... Varme og vann, tror jeg. Ja. Så... Ja, absolutt. Det er jo mye, og man trenger jo treverk, trelast. Det er jo noe vi fortsatt bruker dritmye, selv om vi ikke kanskje tenker vi bygger mye med stein, betong, bruker mye metall. Tre er bra, det. Det treverk er manko på nå. Det er dritdyrt for tre, faktisk. Ja, det er det. Ja, vi fikk akkurat nye vinduer her, og jeg betalte sykt mye i forhold til dårligste kvaliteten planker jeg noensinne har sett. Så... Men jeg hører at det skal bli økonomisk krise nå, da. Ja, det blir spennende. Så jeg tror det som er greia er at alle har så sykt mye lån, så det er derfor alt er så dyrt. Så nå blir jo renta satt opp, og da kan ikke folk ha lån lenger. Ja, altså, det er jo verdt å tenke også nå da, på at renta er jo dritlav, egentlig. Ja. Den er jo jævlig lav. Den, og den skal opp, og den skal opp en del relativt hva den er nå. Og folk freaker litt ut liksom, bare sånn, oh shit, skal den så mye opp? Men du skal ikke mange årene tilbake og se, ah, den stabiliserer seg, er kanskje heller det som skjer. Vi kommer oss opp fra en dal. Ja. Så de kutta jo på liksom det verste på covid-greier, så kutta de styringsrenta 0,75% på en dag. Og så kutta din, og da var det sånn, da var den 0,5%, og så gikk det en uke til, tror jeg. Og så var det sånn, faen, det her, nå klikker det helt, liksom. Vi må bare gjøre alt vi kan, og så kutta den helt ned til null. Og så, ja. Så det at de har ikke satt den tilbake opp forbi bare vanlig covid, pre-covid. Pre-covid, det er to år siden nå. Er, ja. Så kan jeg tenke deg da, for 20 år siden bare, så var den vel på 5-6, tror jeg. Nå jeg tror er jeg ikke helt sikker, men jeg tror... Den var på rundt 5-6 for 20 år siden. Ja, jeg vet at foreldrene mine i hvert fall snakket om at på 90-tallet så hadde de boliglån til sånn 15%. Ja, ikke sant? Mm. Det høres helt hinsides ut nå. Mm. Når det er sånn der jeg driver og nettopp tegner boliglån selv, og driver og krangler på sånn 0,00% omtrent, ikke sant? Sånn der, jobbet til med en bra deal. Ja. Og så er det sånn, det er jo fortsatt svært lite i forhold til hva det har vært tidligere og sånn da. Men da har det også vært ganske mye mindre lån, er jo vesentlig å tenke på i forhold til inntekt. Ja, det er det som er, jeg vet ikke, altså, så klart så bryr jo sentralbanken og staten seg om det. Men jeg hørte i hvert fall et interessant poeng om hvorfor USA ikke kan heve renta alt for mye. Og det er fordi at Norge er ikke sånn som USA. Norge har faktisk veldig mye penger i banken. Men ja. USA har bare ekstremt mye lån. Ja, ikke sant? De har sånn ti trilliarder dollar i lån eller noe. Sånn usannsynlige mengder. Og hvis de setter opp renta for mye, så kan ikke de betale sin egen gjeld. Og de kan liksom låne mer penger for å betale ned den gamle gjelda si. Ja, ikke sant, men det... Og det er det de har gjort. Ja. Liksom, det er det de bare fortsetter å gjøre. Men problemet er at når du til slutt kommer til null rente da, så er det litt sånn... Da kan du bare fortsette å bare evig gi ut mer lån og så...
Ja, det blir bare å omsette penger gratis. Og det er der, ja, det er der den inflasjonen kommer fra som er nå. Og det er derfor, det var det som var poenget mitt med at treverket har blitt så dyrt da, fordi det er, det er akkurat det som har skjedd, at alle har fått så mye billig lån. Så det er så mye penger i sirkulasjon som blir bak scenene, så blir det brukt til å betale ned gammel gjeld igjen, og så bare tar det opp mer lån for å... Så alle er egentlig sånn i finanskrisen da, med 100 kreditkort som du driver og betaler hverandre ned på. Farlig sirkel å drive og jobbe i. Jeg har ikke så mye peiling på økonomiske satser, og jeg, men jeg skjønner jo såpass at det ikke er lurt. Sånn, egentlig. Eller det gir i hvert fall mening at det er kanskje ikke den beste måten å drive på. Det har kanskje noe med hvordan vi generelt fører styringsformer også, at man bytter ganske ofte. Så er det hele tiden, altså spesielt i USA da, så er det sånn, de bytter jo hvem som, om det er demokrater eller republikaner og så videre. Og kanskje mange ting, prosjekter, planer, alt sånn statlig økonomisk tar jo mye mer enn 4 år å få på plass. Så du begynner, du setter kanskje i gang noe som setter den neste regjeringen i gjeld, og så prøver de å sette, og så blir det sånn spill med hvordan å bruke penger på kortest mulig tid. Og da plutselig får du en sånn der farlig innhenting av at du må jage nye penger og sette i gang en sånn spiral da. Ja, det blir spennende. Ja, det er, jeg tror du har helt rett. Og det er ingen som vet hva som kommer til å skje der. Men det finnes jo veldig mange eksempler av sånn hyperinflasjon da, i historien. Ja, i historien. Sånn Tyskland har opplevd det. Det har jo selvfølgelig vært her også. Og hvis du hører på sanger fra, jeg tror det er det som skjedde også, som jeg sa, på 90-tallet da, og 70-tallet også, så var det sånn veldig høy rente. Og det, det er fordi at det er høy inflasjon. Så. Ja, ikke sant? Så det er jo tydeligvis, finnes, har de jo måter og midler til å prøve å stabilisere økonomi. Og selv om det har vært krakk flere ganger og kriser og sånn, så har de jo ikke... Ja, men det har jo ikke gått til helvete, egentlig. Nei, verden er der ennå. Vi er jo out on top every time. Ja, ja. Det er bare det er noen så, folk som, drar til som går til helvete, men selve samfunnet fortsetter å fungere. Sant? Og det er, det er litt den holdningen jeg tenker man kanskje må ha til mye, da. Men det går jo begge veier ofte, så man kan ikke være selektiv på hvordan man skal tenke å holde på heller. For det, men jeg tror at hvis man skal hele tiden kanskje da redde, for eksempel nå, så redder man jo SAS da. Gjør du det nå? Eller? De har konkurs sagt at det kan, de har gitt dem konkurskarantene, eller hva det er det heter. Sånn at de ikke kan gå konkurs da. Ja, men... Så det er safe, sånn sett. For det, men det er jo bare sånn, de fortsetter jo bare å... kaste penger på et døende problem. Det er det som er litt greia med det da, at det kan være greit om ting krasjer litt også. Ja, det er gi en liten sånn reset da. Noen ting er kanskje ikke helt ment til å være, men samtidig så er det sånn, grunnen til at man gjør det er jo man ser, ok, det er mange jobber som, og man trenger tjenesten, det er ikke noe umiddelbar erstatning til det. Så man... Men det som er greit er at de kunne jo bare, hvis du bruker SAS som et eksempel da, så kan de jo bare la SAS som selskap gå konkurs, så vil jo flyene fremdeles eksistere. Så kan noen andre kjøpe de flyene og bare starte sitt eget selskap. Men da må jo noen komme inn, ikke sant, med den kapitalen, og så... Jo, men det som kan skje også er at de flyene bare ikke er verdt noe lenger, så du kan kjøpe de billig. Ja. Fordi det er ingen som har noe penger igjen, så de bare... Oh, fuck. Men den gjelden til SAS også må jo... et eller annet sted, den forsvinner jo ikke på en måte. Jo, den forsvinner ikke helt, men de som lånte de penger da. Ja, de mister det jo. De mister det, så det er sånn noen må forsvi. Ja, noen og hvem er det som, og noen forsvi hvis de ikke forsvi. Ja, det er akkurat enig. Jeg er veldig enig i, og det er sånn egentlig at hvis du tillater det å fortsette på noen måten der, så insentiverer du veldig ineffektive ting til å overleve. Ja. Og så huler du etter hvert ut samfunnet fordi ingen lager noe av reelle verdi lenger. Ja, jeg er enig. Det er en annen ting som har gått veldig opp i, eller jeg vet ikke om det har gått opp i pris, men jeg var på en Tinder-date her akkurat. Det har gått opp i pris.
Akkurat det har ganske stabilt i pris, ja. Føler jeg. Men det var noe jeg hørte om på den daten. Ja. Som forskrekket meg litt. Men det kan hende at det, at det har vært sånn i pris hele tiden. Det er bare jeg som ikke visste hvordan det fungerte. Men hun her, dama, hadde en hund da. Ja. Som hun hadde kjøpt nylig. Interessant. Og vet du hva hun hadde betalt for den hunden? Det var en rasehund da, så klart. Men jeg kan jo gjette, jeg har nettopp kjøpt hunden selv. Har du det? Ja. Ok. Så jeg kan anslå 35.000. Wow, det var veldig nære. Det er bare 1.000 unna. Ja, 34, 36. Nei, 36. 36.000, ja. Ja, ikke sant? Shit. Ja, det er dritdyrt. Ja, jeg skal hente hunden i morgen faktisk. Wow. Og ikke nok med det at den kostet 36.000. Den kostet også, det er noe man også driver med tydeligvis, er å ha forsikring på hunden sin. Ja. Når du nå koster 36.000, så gir det mening at vi har forsikring på den tingen. Men, ja, så jeg synes det er svimlende summepenger. Nå er ikke jeg sånn veldig, jeg liker hunder, og hvis jeg skulle valgt mellom hund og katt, så hadde jeg kanskje valgt hund, men, og jeg ville kanskje hatt hund en gang i fremtiden, hvis jeg hadde bodd litt mer på land eller noe, men jeg ser ikke så veldig verdien i det da, så det, jeg er liksom biased. Ja. Absolutt, men det er jo, og det er jo det som er veldig en subjektiv forståelse, kan man si, eller en subjektiv oppfatning i hvert fall, av hvordan det å ha et kjæledyr er. Men en ting, jeg også er helt enig i at det er egentlig sykt dyrt, og jeg tenkte at det er way overpriced for å drive og kjøpe en hund. Koster over 30.000 kroner, liksom. Men, det er masse arbeid så, i tillegg. Du kjøper, ja, det er masse arbeid. Du kjøper en liability, egentlig. Men det som jeg fikk litt sånn her øyevåker for når du var ute og snakket med en oppdretter, er jo det at katter får du for 500 spenn på Finn. Ja. En bikkje hos en ordentlig oppdretter med papirer og alt sammen, det koster 30.000 ofte rundt der. Og så kan du få også da litt sånn, men selv en ikke sånn, hva skal jeg si, ryddig avla hund da, noen som kanskje bare har fått noen hunder, valper og så videre, koster jo gjerne 5 000 til 10 000. Men allikevel, poenget er det at når det koster så mye mer for hunden enn for katt, så ser man også i et gjengjeld at det er mange fler som tar vare på hunden sin bedre enn de tar vare på kattene sine. Altså, de fleste som skaffer seg kjæledyr gjør det jo fordi de ønsker seg et kjæledyr, og da har også tenkt gjennom det og er sånn, har lyst til å ta vare på det. Men veldig mange da, ikke sant? Så kanskje litt impulsive. Ja. Koster 500 spenn for en katt, liksom. La meg prøve det. Hvis jeg ikke digger det, så bare gitt den ut, liksom. Ja. Og da, sånn sett så ender det opp da veldig mye mer katter i sånn gatekatter. Gatekatter. Jeg har ikke så mye av det i Norge, men inne på sånn omplasseringsgård og sånn da. Ja, riktig. Ja, fordi så det er et større problem. Ja, for det er ikke så mye løshunder heller. Nei, det har de i utlandet. I mange steder i utlandet må du jo liksom være redd for å bli rana, men du må også være redd for å bare bli jacka en gjeng med hunder liksom. Ja, det er en legit greie det. Ja, ja. Så det er, vi har ikke så mye dyr og løsdyr her. Sånn sett. Men kan du ikke få bare en sånn, hva med liksom en sånn kjøter da? Sånn, bare sånn andre generasjons kjøter da, bare. Kan, ja, bare et eller annet. Et eller annet kan være hva som helst. Kan du få en hund for under 1000? Jeg tror du sikkert kan det. Du kan jo sikkert få adoptere hunder gratis også. Det er nok mange som vil da gi bort hundene sine, som kanskje begynner å bli 3-4 år. De begynner å dra litt på året, men de vet selv at de klarer ikke å ta vare på det her. Og kanskje ikke oppdretter vil ta hunden tilbake eller lignende, så kan det hende man prøver å gi det bort, men som regel så tror jeg man vil selge det også for å holde seriøsiteten i det. Så kan noen legge ut en bikkje for 5000, du møter opp, snakker med dem, de ender opp med å gi deg den fordi de stoler på deg da. Man vil ikke gi en bikkje til hvem som helst fordi man da vil se at det er en ansvarsfull person. Jeg så det på Finn-annonsen i stad at folk driver med omplassering av veldig mye dyr. Jeg kikket litt på Finn i stad bare for å få en idé da. Og kaniner omplasseres til et godt hjem. Ja. Hunder. Ja.
till ett gott hem. Men hunden kostar. Jag hade ju tänkt att vi hade betalt 36 000 då. För en hund liksom. Tar det var på hon. Är sån ska det till att jag innrömmer att det var ett impulsköp då. Det är en god summa. För där är det ganska sån bilar går gärna sån med en gång sätter en nyckel så halverar det sig pris eller ja. Ett eller annat sånt. Hundar är sån 90% är kaver. Ja, det var sån du fjärner prisen egentligen bara. Ja. Okej. Okay. Det är sån du bara brukar upp allt med en gång. Ja. Det är som att öppna en sån vintage packe med Pokémon kort eller ja, något som är sån som inte var något bra inne. Ja. Ja, det är en god analogi där. Så men du har fått en hund då? Ska hämta i morgon. Wow. Du har fått både kock och hus och hund. Ja. Börjar bli vuxen då, gitt. Du har fått flytta in okej okay, eller? Flytta in nå. Det blev lite vi hade ju egentligen hela denna månaden till att göra det på för ja. Vi har överlapp. Ja. Men sedan vi fann det skedde ju också lite fort det att vi skulle få bicke. Alltså vi har planlagt en bicke länge så det var ju inte ett impulsköp. Nej. Men och sedan vi då planlagt länge och nu ska vi flytta så när vi då började att flytta och sätta igång den processen så fann vi ut att okej okay, nu kan vi nu egnar det sig för oss att börja få hund. Så nu börjar vi liksom letinga då. Ja. Vi drog till forskjellige oppdrettere och sånt okay. för att också testa samvåren min är lite allergisk mot hundar någon hundraser då okay. Så speciellt sån super tät päls som husky och Alaska Malamute och såna type ja för de huskys var billiga av någon grund när jag kikade på Finn så var det bara sån under 10 000 för det är vanskliga också ja men i alla fall så vi drog till en oppdrettere för att testa några bikkjer och då gick det 2 veckor så var vi då var det sån ja där kan köpa denna valpen. Ja. Oj. Och då var vi lite sån men vi kan inte få den ännu för vi är mitt i flytteprocess. Ja. Och då var det sån ja men det går grejt vi kan hålla den så länge. Och vi var sån okej okay, så vi kunde egentligen hålla den helt ut i august men vi tänkte då flyttar vi bara lite effektivt. Okay. Och så hämtade vi bicha i mitten av okay. juli. Kul det då. Ja. Och vad slags hund är det? Det är en pudel. En vanlig pudel. En vanlig pudel, stor pudel, tidigare kongepudel. Ja oh, ja. Så men det alltså det är också en ting som jag de är lite mannebonde, är det inte det? Jag hade aldrig trott jag skulle få en pudel. Men nej, jag tror inte alltså de kan kanske vara det. Men de är ganska för de är ganska smarta. Ja. Nok. Ja. Kanske är det jag har hört. Så ja, du kan ju träna dig ganska bra. Ja. Men och också då kanske till en viss grad göra dig lite uppmärksamma kanske på osäkerheter och de kan ens och förstå människor sånt sett ganska gott då. Motsättning så är ju är då labrador är bara alltid bli och ja. Rolig och bara golden retriever. Ja, ikke sant? Det är de bästa. De är de enklaste hundarna och de är bara uansett bli och glad. Är det så? Är det verkligen så? Man ger dem en liten godbit så gör de vad som helst, ikke sant? Ja, är det verkligen så? Jag tror det nå jag har ju golden retriever är ju säkert nog med namnet då att de är väldigt sån retriever liksom att de är väldigt tränat upp till att vara lydiga ja, det är ju sån retriever alltså hundar generellt är ju egentligen ett jaktdjur. Mm. Det är ju det har blivit brukt till. Och då har man ju avlat dit till forskjellige egentligen bruksområden. Och det är kun dessa väskehundarna typ som har kommit i senare tid som är en sån mer estetisk grund. Ja. Mens tidigare så har allt varit målrättat för ett bruksområde så sån såna små dachser och terrier och sånt. Ja. De är ju små, inte för att man ville ha små hundar, men för att de skulle kunna smette ned i revehull och mm. liksom skrämma ja, terrier. Terrier är till att liksom hämta ut såna jordrotter och sånt, är det inte det? Ja, det kan inte sant såna ting är det nog. Så dachser är också jag tror dachs är specifikt sån revjäger. Ah. För det är revhörlen eller hyena eller vad man kallar det. De, det borde du veta. Ja, det borde jag veta. Du är biolog. De har ju 2 ingångar minst. Ja, du kan röka det så, ut. Så ja, eller så kan du sända bikkja ner dit och så står du och skiter det som går ut på andra sidan. Ja, ja. Mm. Men sånt som då pudel och vannhundar, alltså såna krulltoppar generellt.
Ok, vannhunder. Ja, det, du har jo sånn italiensk vannhund, portugisisk vannhund, spansk vannhund. Det de vanligste, i hvert fall av de vi har sett på nå. Puddel en vannhund, eller? Puddel en slags, du kan kalle det en slags type tysk vannhund. For det en tysk rase, men det, det blir ikke omkalt så, vannhund. Okay. Men de er da avlet opp for å hente bytte som ligger i vann. Så for eksempel hvis du skyter gjess eller noe som lander i vannet, da, så... Bisha svømmer ut og plukker opp og kommer tilbake med det. Og derfor vil de ha sånn krøllete hår? Ja, det vet jeg ikke om jeg bare, om bare er agent som har kommet fram og som matcher da. Godt. Fordi jeg glad i vann da, er litt sånn, eller ofte. Så det var litt tilfeldig, så, kanskje bare sånn bieffekt at de fikk krøllete hår? Kanskje krøllete. Noe kan jo, jeg har ikke sett, satt meg så inn i avlshistorikken der, men... Det gir jo altså en fordel å ha krøllete pels, gjør jo at ikke, du får ikke like tung pels når du kommer opp av vannet, for det sitter ikke like godt, ikke sant? Det er mer sånn luft som holder vannet ute. Ja, ja. Det fungerer litt som en flytevest nesten i vannet. Ja, ja. Så det har jo veldig mange sånne gode vannfordeler, ja, ja. Versus en bare langhåret retriever for eksempel, når man hopper ut i vannet og kommer opp, så er det bare den pelsen som henger ned. Ja. Eller hvis du har sett sånne puffy Pomeranians, ja, sånne små hunder med veldig mye pels. De er jo, de ser jo ut som de er liksom 20 meter, 20, oh ja, de som har sånn der diameter. De som er sånn reggae liksom. De som har sånn rasta for dette. Nei, nei, de er bare, nei, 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 de er helt sånn puff. Ser ut som et en sau nesten, bare uten krøller. Men hvis du gjør de våte, så ser du at de er sånn kjempespinkle. Jo, jo, men jeg tror det er det jeg snakker om, ja. Okay. Fordi jeg har sett de, så tenker jeg sånn, det ser ut som de har rasta fletter. Ok. Men kanskje ikke det er den, men... Nei. Men de er i hvert fall... Ok. Det eksempel på sånn pels er jo bare den... Den tar jo også tid å tørke i forhold til en krøllete pels. Ja. Har du noen gang prøvd å riste deg som en hund for å få vann av kroppen? Ikke av kroppen, men av hodet, ja. Men det er ganske vanskelig. Jeg prøvde å gjøre det med kroppen min her forleden og liksom riste meg på den, ja, samme måten. Men det er ikke så... Jeg tror ikke du har innarbeidet rett og slett den type bevegelse. For det må jo ha en ganske rask sånn dreining rundt, ja, ryggsøylen. Ja, det er det. Du må liksom dreie deg rundt ryggsøylen. Det er sånne ting jeg ikke er så veldig vant til. Nei, det er... Men det burde jo funke... Ja, så mye av grunnen til at en hund rister seg som den gjør også er jo fordi den har hår. Sånn at når du setter i gang en sånn... Ja, så blir det sånn jukkebevegelse. Ja, så blir det sånn piskegreie som kaster håret vekk da, ja. Vi er litt hårete. Du kanskje har ikke mer håret enn meg. Men allikevel så har vi ikke nok og lang nok pels til å liksom klare å få den, den dreisen, tror jeg da. Det blir mer sånn, i hvert fall på meg, flesk. Sånn dingelig liksom. Disse rundt overflaten her, ja. Så ja, jeg tror kanskje hvis du hopper rett og slett rett opp og ned, fordi når du lander da, så får du et sånt lite nedjukk, ja. Som kanskje drar den vannmassen på deg mer ned. Det du burde gjøre er jo, hvis du følger med på sånn fitness og helseting og sånn, er jo det kule som er inn nå, er å ta sånn isbad. Isbad, og, ja. Utsette seg for kuldeterapi. Ja. Så det du egentlig burde gjøre, det hørte jeg på en podcast her om dagen, er å ikke tørke av deg. Bare la det liksom fordampe av deg i tillegg, fordi det vi også gjør er kaldere. Ja. Ja, altså, fordampning i seg selv er jo faseskifte. Ja, eller ja, og sånn sett en måte for energi til å fjernes da. Ja. Og det er jo derfor, det er jo sånn, svetteprinsippet er jo basert på det her. Når du svetter, så får du fuktighet på kroppen din som skal fordampe, og fordampningen tar med seg varme vekk fra kroppen din. Det er akkurat det. Så ja, så det har jeg tenkt på faktisk, at fordi det er veldig mange folk som når de svetter, så går det, i hvert fall når de trener, og så svetter de, så har de sånn håndkle for å tørke av seg svetta. Ja. Ja. Men egentlig så er det litt dumt. Ja, altså selvfølgelig. Hvis du har lyst til å kjøle deg ned da. Ja, hvis du har lyst til å kjøle deg ned. Men jeg kan skjønne det, fordi i hvert fall hvis det er sånn, du renner svett overalt. Jeg svetter jo som, faen, jeg er den svetteren. Ja. Det blir jo liksom, du blir klissete og vanskelig. Og hvis du skal drive og for eksempel gjøre noe, holde i noe vekter eller noe, så blir du slippery og
begynner å renne i ansiktet, så får du ja, ja. Ja, det er sant, og hvis du svetter så, så mye, så har du allerede nok svettet til å kjøle deg ned også. Ja, jeg tenker, det er litt sånn... Hvis t-skjortet er liksom våt på ryggen, så blir du ganske kald av det. Den er allerede kappa. Så ja, jeg kan skjønne det der, men det er også sikkert mange som synes det er litt ekkelt, og derfor har lyst til å tørke seg. Ja, det er mer sånn, det jeg snakker om som jeg har reagert på det her på, det er når det er sånn at bare de svetter litt, så tørker de seg. Ja, og en svettedroppe. Ja, ikke sant? Skulle hatt en serviett bare til å ja, eller jeg vet ikke, folk som har som et håndkle med seg, så går det tørk seg under armen og sånn. Åja, ja. Nei, den... det føler jeg litt excessive, kanskje, men to each his own. Ja, det kan hende de har lyst til å være varme. Ja, det kan hende de fryser, for ja. Alt vi vet. Jeg så en person som gikk med... rett her nede faktisk, så en person som de skulle gå ut i skogen. Og da jeg tror jeg det er sånn teknisk tøy da, ja. Som er sånn... det er sånn at du nesten har bare overkropp, bare at det er sånne ruter. Ja, sånn netting rett og slett. Ja, det er sånn netting på en måte, ja. Ja. Har du sett det? Jeg har det selv. Ja, ville du gått med det i byen? Nei, overhovedet ikke. Fordi jeg tenkte sånn der, det der er sånn, jeg skjønner at det ikke er det som er greia, men når jeg ser det, så tenker jeg med en gang at det er sånn der kinky sex-greie eller ja. Et eller annet sånt. Ja, ja, det er vel absolutt. Jeg ser det, jeg er helt enig. Og jeg bruker det selv kun som sånn innerste lag, ja. Så jeg har noe over. Ja. Om du så har en t-skjorte eller nytt lag ull eller lignende. Ja. Men det funker veldig bra sånn til å regulere for sånne som meg med mye svette, fordi den får på en måte det svetten transporteres ut til det neste laget. Da. Oh, ja. Fordi det er mye sånn polystyren og ullmix ofte. Okay. I disse brynjene er vel... Sexbrynje, er det det? Merke, et merke som fører disse, som jeg er veldig fornøyd med, heter Brynje. Ja. Det, men det er, jeg synes de er supereffektive og funker bra til å regulere både varme og kulde. Det som er sikkert greia er at det finnes både det der, og så finnes det også sånn sexbrynje. Ja, ja, åpenbart. Så hvis du ønsker deg det til jul, så er det litt sånn, du må passe på å si den riktige da. Når ja. Du må bestemålet du skal kjøpe dette. Må poengtere at det er turtøy du skal ha. Ja. Og, ikke den som er laget i latex eller hvilket stoff som er best for deg. Ja, ikke sant. Men det er det samme prinsipp som helsetrøy, eller? For det pleide folk å gå med før, jeg vet ikke om folk går med nå. Vel, det er vel typ samme prinsipp, for det er jo ruter... Ja, helsetrøy har også litt sånn ja. Gjennomsiktig... det er jo veldig regulerende også for varme ofte. Og, men da er det jo ved et underlag, fordi du lager luftlommer. Altså... men... helsetrøy, jeg føler det er mer en sånn der fase, det var kult nesten, ja. Men, jeg tror kanskje bare at det er ikke helt det samme, men jeg tror det har litt med hverandre å gjøre. Ja, det har nok det, sånn i prinsippet. Men kanskje ikke utgangspunktet og... Men du bruker det når du er ute og... Jeg bruker det på tur, men jeg bruker det egentlig bare når det er ganske kjølig ute. Ja. Fordi jeg synes det er det mest effektive kombinert med ull. Og så den innerst, og så ull. Du må være ganske avansert turgård for å ha det der, føler jeg. Jeg går litt tur av til jeg også, men jeg har ikke engang hørt om det. Nei, jeg... Men så svetter ikke jeg så sykt mye heller da. Nei. Så kanskje det er sånn at du har oppsøkt det fordi du har det problemet at du svetter veldig mye. Jeg oppdaget jo først i forsvaret. I forsvaret så har du sånn... Ja, du netting. Får det... Du får det som en del. Og jeg bare, wow, det her var jo genialt. Hva heter det utstyret man får... Bunnlinja, eller grunnlinja, eller noe sånt tror jeg man kaller det. Ja, helt... Det er liksom... Standard issue. Ja, standard issue kit... Så er det jo, ikke sant, du har... Men grunnlinja... Grunnlinja er noe som det kaller man det internt, men... Nei, ja, fordi når du skal på en måte utruste deg i forsvaret, så er det sånn, grunnlinja eller bunnlinja er på uansett, ikke sant, det er klær, typ. Så har du første linja, da er det sånn, ok, det er vest og en liten sekk, og så har du andre linje, er da litt mer sekk, og så har du sånn tredje linje full kit. Jeg husker ikke, det kan hende andre linje full kit eller noe, men... Og jeg skjønner hva du mener, så nå snakker du egentlig mer sånn nivåer av de klærne du har på deg, men ja. Hva kaller man det alt settet med klær og våpen som du får av militæret? Heter det noe sånn... Det heter jo sikkert et eller annet, men da er det... Standardisert militærutstyr, set nummer A eller sånn.
Sikkert noe sånn, altså. Men 10 år siden jeg var i forsvaret, og jeg var bare en liten gutt. Ja. Så lengter du tilbake? Lengter tilbake? Når du ser krigen i Ukraina og så videre? Nei, absolutt ikke. Jeg var jo oppe i Kirkenes også, på grensa til Russland. Ja. Sikkert ikke så jævla kult der nå. Altså, det var jo... Når jeg var der, var faktisk... Jeg var der i 2013. Og da var det jo... Da var det jo litt hypp. Hypp. Ikke hypp, men hypp. 2013? 2013. Tror du da det begynte med litt sånn der ypping i, med Russland? I Ukraina, eller? Jeg vet ikke om det var Ukraina, men det, for det som var i hvert fall poenget... Nei, det var kanskje ikke Ukraina, men... De tok jo Krim-halvøya i 2014 eller 2015. Ja, ok. Da var det nok da de begynte med litt ypp i 2013. Ja. Fordi jeg husker, det som jeg husker så jævla godt var at vi... Det var sånn... terror, ikke terrornivå, men det var sånn der beredskapsnivå, heter det. På, i leir. Ja. Og det var jævla irriterende, fordi leiren er ganske stor. Vi hadde kaserne, altså der vi bor, i ene siden av leiren. Inngang helt i andre siden av leiren. Så er det sånn en liten bakutgang rett ved kaserna, og da kommer du rett til skytebanen. Men når det var beredskapsnivå, så kunne du kun gå inn og ut av leir gjennom hovedinngang. Så du måtte gå gjennom hele leir på andre siden, ut, og der snakker vi om kanskje en kilometer, liksom. Ja. Og så ut rundt hele leiren, som da sikkert er 2 kilometer, for så å komme opp der du startet for 10 minutter siden. Og så går du til, og da med, ikke sant, mye utstyr og sånn. Og du er generelt, i hvert fall jeg, ikke i kjempegod form. Så i forsvaret var jeg permanent sliten. Ja. Så alle snarveier som kunne tas var jo bare sykt bra. Ja. Og når du da tok den verste omveien, som du også så med dine egne øyne hvor ille var, for det er jo bare sånn der hønsnetting her egentlig. Ja. Så du går jo bare, ja, ah, der går vi forbi kaserna, ja. Der var vi for 10 minutter siden. Det var litt irriterende. Det var da på grunn av noen sånne Russland-greier. Ja, det er litt kult at du er... jeg driver med litt trening og sånn nå, men det hender at jeg er mer sånn at jeg er ikke alltid sliten for det da. Nei. Så det er sånn, rullerer litt på hvilke ting jeg trener, og så... Ja. Trener jeg ikke så aktivt at jeg fremdeles er egentlig større da, når jeg begynner å trene den nye tingen igjen. Mm. Selv om, jeg tror det er ikke noe farlig å være det. Og til en viss grad er det kanskje bra da. Sånn i, hvis du, fordi da er du bare kontinuerlig så mye aktiv som du er i militæret, at du er under press. Ja, jeg tror ikke nødvendigvis den militærsliten er noe man skal aspirere for mye til. Nei. For det er, altså, ja, det var sikkert sunt og sånn, men det var jo... Altså, man går jo rundt og er sliten fordi du gjør ting også hele tiden. Det var jo ikke så mye trening. Vi hadde jo i tillegg til alt det der greiene vi holdt på med, så var det jo sånn trening hver tirsdag, torsdag, lørdag... Så hva slags ting er det du gjør som... Men ellers er det... Du bare går jo rundt og bærer på mye, egentlig, hele tiden. Ja. Og du er sjeldent i ro. Ja. Og du gjør noe hele tiden, ikke sant? Ja, jeg skjønner. Og den der bæringa spesielt er jo da... Ja, noe av det som tar mest energi. Ja. Når du er ute på øvelse, så er det jo selvfølgelig... Da går du jo bare bærer alt sammen og bare går. Mm. Det var jo det verste. Den verste øvelsen vi hadde var jo fordi vi gikk... Med 40-60 kilo kanskje på ryggen slash pulk på ski. Jeg er dritdårlig på ski. Ja. Opp og ned i 9 dager. Ja. Og det var det eneste du gjorde egentlig. Da, det var jo sykt, sykt slitsomt. Ja. Så det, jo, det er det jeg mener at jeg har i hvert fall hatt perioder hvor jeg har hatt sånn... Jeg gikk på jiu-jitsu-trening et år, mm. og da meldte jeg meg inn og bandt meg et år, ja. For å på en måte tvinge meg selv til, ja. til å faktisk committe til det da. Ja. Og da gjorde jeg det minst 2 ganger i uka i det året da. Ja. Og den treningen er når du er i veldig dårlig form, og du begynner på jiu-jitsu-trening, så er det er liksom, for meg i hvert fall, den verste treningen jeg har opplevd. Dritart, ja. Det er... Fordi mye av slossing handler jo også mye om å bare være i bedre form enn den personen du slåss mot. Ja, altså,
selvfølgelig. Men hvis du, en teknikk vil være å bare slite ut den andre personen. Ja, det er jo, og det ser man jo også i profesjonell kampsport. Ser, ja, hvis du ser folk slåss på gata som på ekte, så tar det ikke lang tid før de står og klemmer hverandre. Nei, nei. Ja, jeg har også. Det er sånn voksne mennesker på familiefest som plutselig klikker etter litt for mye å drikke, så. Ja, ja. Nei, men altså, det å slåss, altså kampsport da, i hvert fall. Jeg har ikke, kan ikke si jeg har vært så aktiv i gateslossing og gateslagsmål, men jeg har vært, har drevet litt med kampsport selv også. Ja. Og det, men det er den tyngste treningen jeg definitivt har gjort. Altså, ikke trene kampsport, men å være i ringen i kampsport. Ja, ikke sant? Det er noen harde minutter. Ja, ja. Ekstremt intensiv. Det er bare sånn, det føles som at du bare kan holde, hvis jeg bare kan holde ut liksom så lenge da, så er det snakk om 2 minutter liksom. Ja, det er 2 minutter kanskje. Og du er sånn der, faen, det er 2 minutter. Og det er bare sånn, de hardeste 2 minuttene. Ja. Det er helt ekstremt. Det er jo noe med det at du skal liksom være, du er på maks i 2 minutter. Det er det. Og du er ikke bare på fysisk, du er også på mentalt. Og du skal da også utøve handlinger, og du skal få handlinger utøvd mot deg. Og den der, selv et slag eller et spark som kommer mot deg, så er det sånn automatisk clench, ikke sant? Hvor du bare spenner sykt mye muskler, og det pumpes med adrenalin, så du bare fortsetter. Og så med en gang du bare slutter, og du bare ding, og så er det sånn der, puste ut, så bare umiddelbart nesten kollapser du. Ja, det er ganske... Ja. Jeg husker det var slitsomt. Så, ja, så, men, og akkurat det jeg opplevde var at når jeg holdt på med det året da, og den treningen, så var det jo hovedsakelig egentlig, så var det trening og kondisjonering, og så var det faktisk sånn bryting med andre. Litt sparing. Og, ja, sparing kanskje sånn siste kvarter, siste 20 minuttene. Så er du allerede litt sliten fra før. Ja, og det tror jeg var bra. Ja. Fordi det, er jo, det handler jo mye om det. Det er ikke det at det er det eneste som er viktig, men det er så viktig at du må, egentlig så er det veldig baseline, bare være i god form da. Ja, absolutt. Det, og det husker jeg også som en av de viktigste tingene vi begynte å trene på. Det var sånn skulderkondisjon. Åja. Altså vi, jeg trengte jo kickboxing, holdt jeg med på meg da. Men da å liksom holde armen sånn rett ut, typ. Ja. Den der classic airplane greia. Ja. Og så bare stå sånn ganske lenge, begynne med det. Og så i starten, når man ikke har gjort det før, så er det sånn, du blir sliten etter 1 minutt liksom, uten noe vekter eller noe som helst. Ja. Men, og så er det da snakk om å begynne, vi holdt sjeldent vekter, ja. Men, og vektene var som regel, hvis 1 eller 2 kilo eller noe? Nei, hansker. Åja. That's it, liksom. Wow. Og det, men for det som er så viktig da, i sånn som kickboxing, er at du skal ha garden din oppe hele tiden. Ja. Og hvis de musklene i skulderen, ja, og du skal ikke bare stå liksom med armene, du må gjemme deg litt. Og da skal skuldrene opp, og det er jo en anspent stilling i seg selv. Du skal jo fukte hodet ditt, fordi et spark mot hodet i hvert fall er jo ute sånn. Ja, og så hvis du holder armene sånn her også, så kan du jo lett slå bare innimellom. Liksom. Ja, du må jo ha, du må ha mye kraft i det. Klensje skikkelig sammen da. Mm. Men det husker jeg var en sånn der, når jeg begynte bare sånn der, det her er mega lame. Og dritslitsomt, overraskende nok. Og så ble det bare innlysende etter hvert på sånn, ja, det var jævlig viktig. Ja, og så, ja, jeg skjønner hva du mener. Det er en del sånn annerledes type trening da, når man driver med kampsport, føler jeg, ja. Enn hva man kanskje ellers ville gjort. Ja, for det er ikke bare, det er veldig sånn spesifikk at du skal bli bedre til å gjøre en spesiell ting. Jeg føler når du trener bare sånn, så handler det litt om at du skal se ut sånn som er moderne å se ut nå. Ja, ofte, ja. Og så kanskje bare sånn generell helse da, og bare være i god form. Mm. Men ja, det jeg merket når jeg, bare poenget mitt var at når jeg trente det, så var det sånn at jeg var også da konstant sliten. Eller i hvert fall sånn konstant, jeg var fremdeles støl hver gang jeg kom på trening. Eller skadet, eller sånn til en viss grad litt skadet. Når jeg kom tilbake, i hvert fall helt til å begynne med, så hadde jeg alltid en eller annen skade, liksom håndleddet mitt var
sårt eller et eller annet sånt da. Mm, mm. Ja. Så det å bare være i en sånn konstant kamp med kroppen min og prøve liksom å restituere den så mye at jeg kan gå på trening igjen. Ja. Det, jeg merket ikke så veldig mye der og da at jeg ble i bedre form, men når jeg så på meg selv etter det året da, ja. Ja. Så var jeg plutselig liksom i faktisk mye bedre form. Så, så var det jeg mente med at når du er i militæret da, du, og til og med at alltid er sliten, så vil du også kanskje kjenne hvor er det du ikke er sliten, og så kan du bruke de andre musklene litt. Så du, ja. Så du blir en litt mer sånn der helhetlig trening av det da. Mye mulig. Det er, jeg tror ikke jeg rakk å komme til det tidspunktet egentlig, for jeg hadde jo veldig sånn, jeg startet veldig hardt i et halvt år. Kampsport? Nei, forsvaret. Mm, forsvaret. For det er sånn, du starter jo egentlig med rekrytten her 8 uker eller noe sånt. Militæret er en del av forsvaret, eller? Forsvaret er en del av militæret. Ah, ja, ok. Eller militær, er, altså, jeg tror det er litt sånn... Det heter egentlig ikke militæret. Altså, militæret er jo alt vi har som omtales av krigeting. Det er militært, ja. Ikke sant? Det er militær grad, det er en sånn generelt samlebegrep. Mens ja. Vårt militær, sitt navn, er forsvaret. Ok. Så, sånn som US Army... Ja. Er vår, vår er da forsvaret. Det er liksom egen navnet, forsvaret. Mm. Ja. Så, mens militær er begrepet. Ja. Så har du jo, ikke sant, så har du hæren innad i forsvaret. Så har du hæren, det er da, ja, og så marinen og luftforsvaret. Luftforsvaret. Men er ikke luftforsvaret en del av marinen? Mm, nei. Jeg har lyst til å si nei, men det kan hende... Tror du det var det før, kanskje ikke i Norge, men... Jeg vet ikke, er faktisk svaret. Jeg vil si nei, men det er ikke helt sikkert. Jeg tror det var det til å begynne med, et eller annet sted, kanskje fra USA. Det kan jo hende det også har vært en del av marinen i Norge, fordi vi egentlig ikke har sånn superheftig luftforsvar heller. Mm. Vi har jo, og det er hæren som er størst, ja. Og marinen driver jo mest med sånn generelt kystvedlikehold nærmest, ikke sant? Ja. Du har jo... så er det helt stille for meg her, men de kjører jo og patrullerer jo og kontrollerer kystvakt da. Ja. Er det vel det heter? Er vel en del, er det en del av marinen, forsvaret? Tror jeg. Ja. Underlagt enhet der. Jeg er ikke helt sikker, men jeg ser for meg det. Så, ja. Det? Jeg trodde, jeg vet ikke, jeg har bare tenkt at det kanskje er mer som politiet. Ja, nei, men det er, ja, absolutt, men jeg tror det er en liten mix-max, ja, mix. Okay. Prøvde å si mismatch, men det er ikke det heller. Det ble jeg holdt på å rette deg til å si det, men det var ikke det du ville si. Så. Så, nei, for det er sånn som der oppe hvor jeg holdt på da ved grensa, så var jo vi var jo forsvaret og førstegangstjeneste, først og fremst. Men vi var også politi. Vi fikk begrenset politimyndighet etter det. Fordi det, og det, var, det ligger i det, er at vi egentlig da har lov til å ta legitimasjon på folk. For det er ikke noe du har lov til å gjøre med mindre du er politi. Så dørvakter har ikke lov til å ta ID-en din. Nei. Men de kan kreve at du må vise ID-en din for å komme inn på deres private eiendom. Ja, men de kan ikke konfiskere den hvis du har fake. Nei, det kan de ikke. Og de, ja, det, akkurat det vet jeg ikke, fordi det er sånn... Da kommer de inn på sånn allmennrett og sånn. Fordi det er en annen ting. Du, alle enhver har lov til å anholde noen. Du kan stoppe noen på gata og anholde dem, gitt at det er mistanke til et kriminellt forhold, og da inntil du blir fått støtte av politiet eller lignende. Da kunne du gjort det med de som tok Mac-en din, da? Kunne det. Absolutt. Og hvis du ser de nå, og du mistenker at det var de, da kan, så kan jeg, du løpe, kan du løpe etter de og si sånn, hei, stopp, stans den tyven! Ja, du kan si, ja, du kan ikke si, du kan ikke si, du kan ikke rope sånn, politi! Nei, det kan jeg ikke. Men du kan rope... si hei. Sivil... Sivil? Nei. Du er herved anholdt. Ja, det kan jo det. Altså, eneste som er greia når du anholder noen, er, da er de under ditt ansvar. Så hvis de skader seg selv mens du anholder dem, så er det ditt ansvar. Ja. Og det er derfor også, sånn som håndjern, tror jeg også hvem som helst har lov til å bruke. Å, seriøst? Men da er de 100% ditt ansvar. Ja. Hvis noen skader seg selv, mens, det er kanskje det der, i stedet for bare å anholde noen. Fordi det er derfor også politiet vil unngå å bruke håndjern. Ja, fordi folk... Fordi hvis folk, ja, hvis folk da snubler, eller slår... Hvis du setter meg i jern, og så slår jeg hodet mitt inn i veggen,
med vilje, ja. Så er det ditt ansvar at jeg slo hodet mitt inn i veggen. For det er det folk som gjør. Ja. Det er det folk altså, som... Folk er jo gjerne ofte. Jeg har sett det på film i fengsel at folk står og slår hodet sitt inn i veggen. Ja. Ikke sant? Men det... Også... Ja, vi hadde jo... Så vi hadde håndjern, blant annet. Ja. Fordi vi var jo grensevakt. Ja. Så vi skulle jo stanse... Typ hvis noen krysset grensen ulovlig. Det skjedde jo aldri i der hvor jeg var i hvert fall. Burde det ikke egentlig... Er det ikke mye sånn østeuropeisk... Jeg leste om akkurat at en av de som krysser grensene her i Norge er østeuropeiske damer som blir smugglet inn til bordeller. Leste du ikke akkurat om det var sånn sak i nyheten om at det er sånn 24 timers bordell som var opererende i Oslo? Og at de ble smugglet inn gjennom en sånn der... lurevei gjennom Finnemarka, tror jeg, eller... Finnskogen, eller... Nei, det var her, da. Jeg tror det var i nærden her. Ja, for da er kanskje Finnskogen. Det er Finnskogen her borte ved Kongsvinger. Ja, det kan hende være der. Jeg er ikke sikker. Så da kunne... Så... Det er rett over svenske grenser. Ja, riktig. Men dere så... Men der oppe i Nord-Norge da, dere så ikke noe til det der? Nei, altså vi, det var jo, altså hvis vi hadde sett det, så hadde vi gjort jobben vår. Hvis det skjedde og vi ikke så det, så gjorde vi tydeligvis jobben vår dårlig nok, eller for dårlig. Det var ikke noen damer inn glore til boblejakke som prøvde. Det var jo ikke det. Men det de også sa når vi var der oppe, var jo det at den beste norske grensevakta, det er den russiske grensevakta. Fordi russerne er ganske mye mer aggressive, og russerne har jo... Et faktisk gjære som går langs hele grensa 1 kilometer fra grensa. Så de har en sånn dødmannszone 1 kilometer fra grensa hvor ingen har lov til å oppholde seg. Ok. Og der har de da gjære med sånn videoovervåkning. Og så har de sånn sand altså gjære med piggtråd. Og så er det en sånn sandzone, sånn at du ser fotspor hvis det er noen som har vært oppi der. Og det er liksom full pakke. Så de patrullerer og vedlikeholder den. Det er jo det de hovedsakelig gjør. Og da sånn sett stopper jo de fleste da. Ja. Men folk kommer seg jo over allikevel da. Så det er lang grense. Ja, lang grense. Og den norsk-russiske grensa er bitteliten. Ja, ikke sant. Ok. Du vi må begynne å runde her nå. Ja. Så jeg skal gjerne fortsette å snakke da. Det var gøy. Ja. Så men tusen takk for at du kom. Det jo, var, takk for at jeg kom med. Det var veldig hyggelig. Det har vært veldig hyggelig. Og så må jeg se om jeg klarer å skru av her nå. Ja. Når er neste stream? Neste cast? Det blir senere en gang. Jeg tror den har gått tom for batteri. Ja, ah. Det men var... tusen takk for alle som så på. Yes. Takk selv. Og kom igjen senere. Kom igjen. Og subscribe til kanalen. Ha det bra. Ha det.